Et eksempel fra Lardal skole viser hvordan elevene i første klasse får opplest bokstavlyden når de jobber med tekst. Som vi snakket om i sted, så skal vi skrive litt. Og vi har snakket om vårt tegn, og så lurer jeg litt på om det bildet dere fikk i sted, om det har noen av de vårtegnene som dere har funnet. Når vi bruker iPad til bokstavinnlæring, så ser vi det at vi får en raskere progresjon. Elevene får hyppigere repetisjoner av bokstavlyden. De får en kobling mellom bokstavlyd og bokstavformen når de jobber med lydstøttet skriving. Når vi bruker iPad og lydstøttet skriving, så vil det automatisk skje en differensiering ved at de sterke som føler de mestrer, de skriver, bruker fantasien, lager egne setninger. De som trenger mer støtte får det. Og det blir ikke så synlig. Den differensieringen skjer litt automatisk av seg selv. Det er flere elevgrupper som har gått utbytte av å bruke iPad og lydstøtteskriving. De svakeste, som kanskje synes det er vanskelig å konsentrere seg, får også en mulighet til at vi sitter alltid med headset på. Da får de fokus her i skjermen. De får en umiddelbar tilbakemelding, og de får utallige repetisjoner. Noe som de ikke gjør når du sitter og skriver med blyant.